det er sommer, det er skolefri. Og du vet hva det betyr? Mange timer med aktiv gaming. Jeg tror faktisk jeg bare kan plukke opp den her, ikke sånn at gulvet mitt ikke blir dekket av sånn drit. Og hva annet skal vi egentlig gjøre med livet vårt når vi er støkk hjemme i sommer? Du kan dra på Norges ferie. Gamer, det er det du skal. Jeg har suttet av tid til Minecraft, suttet litt av tid til Star Wars Battlefront 2, litt grann av Overwatch. Men hvis det var noe jeg virkelig ville gjøre, så var det å gå litt tilbake til barndommen min og spille et skikkelig barndomsspill. Eller noe alle barndomsspill. For jeg vokste opp med Lego-spill. Fy søren, jeg elsker de spillene. De er bare helt fantastiske. I hvert fall noen er fantastiske. Du blir skuffet når nye spill kommer. Men jeg bestemte meg for å drite og kjøpe de gamle spillene, heller kjøpe den nye Lego Star Wars Force Awakens. Eller det er ikke særlig nytt nå, det er egentlig ganske gammelt, men hvis du tenker liksom århundretallet, så er det nytt. Nei, det er fortsatt gammelt, vi er i 2020 nå. Spillet er egentlig blitt ganske hatet, og det er ikke så mange som liker det med tanke på at det bare er ett spill krampet inn med masse Lego drit. Men jeg har litt blandet følelser om det egentlig. For når det gjelder liksom baner og historier og sånt, så har de egentlig gjort det ganske bra. De har klart å strekke ut et par historier litt lengre. Og de har liksom klart å fordelt det litt med det å spille som... De har klart å fordelt det kult... De har liksom klart å fordelt det bra... De har klart å fordelt det bra med å spille som... Som for eksempel folk med lightsabers i forhold til folk med guns. Eller pinner. Eller... Bomba. Det eneste jeg liksom er litt sånn usikker på med spillet er når du er ferdig med alt det der. Når du er ferdig med å liksom gjøre all storyen greier, så får du jo muligheten til free play. Og det jeg egentlig liker best med litt sånn open world Lego-spill, er å gjøre små oppdrag og bare samle på sånne gullblokker, samle på sånne her special, hva er egentlig dette her for noe? Jeg har aldri skjønt hva dette her egentlig skal forestille. Og viktigst av alt for meg, karakterer. For jeg er en karaktersucker, jeg elsker å få nye karakterer, og jeg elsker å samle på nye karakterer, og det er alltid like verdt da, spesielt i de gamle spillene. For er det noe dette spillet her ikke har skjønt, så er det hvordan man skal samle karakterer, fordi det er alt for lett å samle karakterer. Jeg kjøpte spillet over i går, og jeg har allerede klart å samle hver eneste Star Wars karakter som er tilgjengelig i The Force Awakens. Og det gjør at de liksom har feilet litt med dette her. For dette skal være vanskelig å få tak i. Etter hvert mission du gjør, sånn hovedmission, så får du liksom, du får noen karakterer, og så får du noen du kan unlocka. Og hver gang du går til en ny planet og gjør sånne missions, så får du igjen nye karakterer og nye du kan unlocka. Det er etter folk som koster penger. Og det er greit nok, når du har gjort alt det, så har du basically tilgang til alle karakterene i Force Awakens-universet. Og, ja, jeg vet ikke. Det er ikke særlig gøy å få de karakterene, fordi alle suger. Jeg skjønner, alle kan ikke ha lightsabers og være kule og sånt, men det er så mange som bare er kopier av en annen karakter. Bare se på disse folka her, de er bokstavlig talt helt like, og de tar hver sin slott i det store karaktersystemet. Så de er veldig kjedelige å få. Og på grunn av det spillet du kan spille i Millennium Falcon, så er det dritlett å få penger. Penger har liksom ingen verdi nå lenger. Du bare spiller mye av da, klikker på den der gange 4-greia, og spiller du mer, og så får du dritmye cash, så kan du kjøpe alle sammen. Men det jeg synes er liksom skuffende, så de jeg egentlig synes burde vært enda mer sjeldne enn det de faktisk er folk fra liksom prequels og OT. Original Trilogy. Og for å få tak i de karakterene som Anakin Skywalker, Darth Maul, Dark Sidious. For å få de karakterene så er du nødt til å samle på sånne karbonittblokker. Og det får du av å gjøre små greier som å drepe noen folk eller knuse noen folk. Altså, det er dritlett å få tak i de. Og de står midt på kartet. Det er liksom, det er så sinnssykt lett å finne ut hvor du kan finne det. Og så tar du de der inn i en maskin som er slags, på en måte, lootbox-system. Og så får du de karakterene og så, ja. Første gang jeg fikk en sånn karakter, så var det dritgøy. Det var litt sånn, holy moly, jeg har Darth Sidious i innboksen. Men igjen, det er så lett å bare få tak i alle sammen og tjene, altså du får nesten ikke tid til å prøve noen av dem før du liksom hopper over til neste. Jeg føler Force Awakens liksom har feilet så sinnssykt med dette her. Og jeg håper så utrolig mye at Lego Star Wars The Skywalker Saga ikke gjør samme feil. Jeg er så hype på Skywalker Saga. Det er liksom holy moly. Så det var egentlig bare dette her jeg hadde lyst til å si. Jeg hadde bare lyst til å få ut litt frustrasjon over det jeg har over The Force Awakens spillet. Lego The Force Awakens. Har du spilt The Force Awakens? Er du fornøyd med The Force Awakens? Har du noe mening om karaktervalget, greie? Tusen takk for at du så på denne videoen her.
väldigt dum video om jag liksom hatar på ett Lego-spill. Det är heldigvis bättre än både Super Heroes 2 och Lego Batman 3.